begynt å spille squash for 6 måneder siden. Jeg bor i Trondheim og studerer der, og så spiller jeg her med Fana når jeg hjemme på ferie, da, juleferie og påskeferie og sånn. Hvorfor begynte du å spille squash? Det var rett og slett en kompis av meg. Jeg spilte med han I sommerferien, og så ble jeg kompis av han søndag og sammen. Og da fant jeg ut at jeg nødt til å bli bedre da. Så begynte jeg å spille squash opp I Trondheim, og da har det bare ballet på seg. Så spiller jeg hele tiden. Hvorfor ble du med I Fana squashklubb? Jeg var hjemme på juleferie, så fant jeg ut at jeg skulle melde meg inn her på senteret. Trente litt alene. Og så møtte jeg Jung, og begynte å spilte en dag med han. Og så bare ble det sånn snøball-effekt, og ble med på juleturnering også. Det var liksom mitt første møte med Fana squashklubb da. Så meldte jeg meg inn, og så har jeg blitt utrolig godt tatt imot, og det helt superklubb, rett og slett. Ditt inntrykk av klubben, og hvilke inntrykk har du fått I klubben? Miljøet helt supert. Jeg ble supert godt imot for første stund, og hver gang jeg hjemme så får jeg alltid invitasjoner til å spille, og alle helt hjemme. Det flott miljø, og alle hjelpsomme også. Vil du anbefale klubben til andre? Selvfølgelig. Jeg vil si det den beste klubben her I dag.